야야야하면서 바로 큰 브라운을 넘어라를 바로 큰 야하면 브라운을 넘어라를 아 네 이것도 해 Vi skal ha med oss en ny gjestartist, en dere ikke tar hans på før I kveld selvfølgelig. Det en ny gjestartist. Han en ungdom. Jeg må kalle ungdom, han mye yngre, men jeg kunne ha vært farlig til. Men han har dessverre ikke treffet mora, så det ble litt sånn. Men han ligner litt på meg. Nei, det ser ut som en slank utgave av meg for 30 år siden. Min damer og herrer, han karen her har blitt nummer 2 I The Voice. Han jobber I fiskeindustrien. Han gjør faktisk det. Snart, så hvis at han får noe... Han et kjempestort talent, han en kjempeflikt sanger. Han har per nå mer penger fra fiskeindustrien enn han har fra musikkbransjen. Det har han sjanse til å snu. Han en stor sjarmør og en stor sanger fra Bindalen. I en stor applaus til Adrian Jørgensen! Men Petter Fabel, kanskje ikke oppnått sjans på moraen din her. Jeg skal ta låten fra Hjalp Erlåten din med nå, men da kan vi ta. I've been thinking a lot to the end of a family affair. Not the things I went wrong in a matter of speaking. I should have been more forthcoming about the things I needed to say. But you seem to be talking to someone else. You got me feeling so sorry for something I didn't do. You had me crawling around the gutter when I should have been busy making love to you. So it's all smooth and over. Is it up to me to be telling you the black from the white? Talking to you, oh, miss me, I did not. Talking to you, oh, miss me. Baby, it's time. Then go on.
turn to your eye. Thought I could do this on my own. I realized that I was wrong. I tell you that I now been meaning to try. They see you waiting for me. I see you chasing someone around. Oh, baby, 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 I just want you. Maybe you're mine. Talent som vi ska följa med.